Du har jo vedlikeholdt løpingen godt her inne, men du har kanskje ikke fått så mye mat som du hadde håpet på? Maten her inne har vært litt ensformig, men jeg har lært å bruke de ressursene vi har, og utenfor melka har vi fått en del syrna melk med mye fett I, og masse poteter, så vi har på en måte spist oss mette hver eneste dag. Ensformig og kjedelig kost, men det har vært veldig... Ja, vi har fått I oss nok næring, da. Men det har vært noen tøffe dager, det har jeg. Hva tenkte du da du fant ut at det var et skap som Mona hadde holdt tilbake mat I? Nei, det var egentlig ganske trist. Jeg skryter veldig av Lene og Inga-Berit hele veien, så nei, det var litt trist, egentlig. Og det, ja, det på en måte... Det litt sånn kjedelig, for det ødelegger veldig mye av inntrykket jeg har fått av dem. Og... Du har en sjanse til å forklare det. Ok, greit. Vi har betydd litt her inne og bidratt mye, så det å jukse synes jeg ikke noe om å... Og ser liksom ikke grunn til å gjøre det egentlig heller. Og, ja, det har vært dårlig gjort å stjæle av fellesskapet. Det har gjort at jeg mistet respekten for de to. Hva tenker du om at Inga-Berit nå kan vinne formen? Jeg skulle ikke si så mye om det, men jeg synes ikke... Jeg heier mer på Martine og Paul, som jeg synes fortjener det mer. Og de tross alt ikke bønder heller. Hvordan det å ryke ut nå like før semifinalen? Kjedelig å ryke nå. Jeg var I toppen I alle øvelsene, men du måtte på en måte vinne for å komme videre. Så jeg var jevnt god, men ikke helt I toppen på øvelsene. Men du skadet deg litt I dag også. Hva var det som skjedde? Jeg fikk et par smeller I både knær og legger og litt I skulderen da, underveis I løpet. Så ikke noe sånn varig men, litt skrubbsår må man regne med. Og ja, jeg føler at jeg fornøyd med innsatsen min I løpet, men balansen var ikke bra nok.